Ja, så har vi også eventyret, må ikke glemme ham. Ja, Bjarte, vet du hva? Han, det, jeg glemte Bjarte Hope, men han sitter jo der, og han har jo ikke noe casher i NM-sammenheng i det hele tatt, for det vet vi jo, for han var første reis. Ja. Så Buer tar tilbake det. Du er den nest minst meriterte når det kommer til live-turneringer i poker, i hvert fall da. For alt vi vet, så kan Buer ha masse titler på nett. Ja, det er ikke alltid lett å ha kontroll med folk som har gjemt bak et nikk alltid. Mange som velger å holde det litt hemmelig, så forstår du nok. Tobias Leknes, han som har forsvart storblind etter at Bjørløv åpnet S-knekt. Leknes med knekt 8, 5-4-10 flop. Leknes sjekker, Bjørløv byr. 350.000. Tobias har jo noen bakdørdrag her. Se på stekken, vurderer. Skal jeg putte dem her inn i en liten race? Og... Eller skal jeg bare kaste? Jeg tviler på at de får en call her. Ja, for den floppen er jo litt sånn storblind-flopp, det der. Ja, han har absolutt noen gode hender her. Og mange turnkort skal være bra, men det er ikke sånn... Hånda er ikke sterk nok til å... Ja, se der da. Går han over? Kan like det her da, Tobias, altså. Og stakkars Bjørn, som har hatt det tungt, fortsetter å ha det tungt. Ja. 350.000 koster ham og sine for Leknes, går til 700.000, og Bjørløv har 2,3 millioner bak. Ja, det er... Han har hatt det tungt her nå, og vi skal se om vi får et disiplinert kast til, eller om han velger å gjøre noe. Usikker på om call eller jam er det beste her hvis du skal fortsette hånda di, altså. Det er situasjonen da, Thomas. Han hadde 11,5 millioner for en time siden, men se her! Der kommer synet, og han er foran nå. Ja. Det må jo frykte litt at Leknes skal gå i front her når det kommer en firer også da, for Leknes. Ja, det er ikke det... Altså... Nei, det er ikke det verste egentlig kortet for Bjørløv, for... Nei, hvis du tenker altså hva value kombi av Tobias her er, så er det jo en god tier, det kan være noe to par, eller et set, og, eller de vil kanskje jamme og pre, men så mye av de komba blir jo borte nå, og mange av de drag av Tobias her, altså 6, 7, 6, 8, spades og så videre, blikker jo her, så... Ja, han sjekker. Tobias har nok lov til å velge en små size igjen, men hånda hans er jo en som ikke improver, da, så da er det lov å bare... Gi opp, altså. Bjørløv sjekker bak. Da får vi river, som er en syver. Åh, det er jo et veldig godt kort for Leknes å bløffe på, da. Ja, han har i hvert fall 6-8 her. Han har altså noe sånn som 6-7, 7-8, får plutselig et par. I tillegg til at han kan sjekke noen tirer her på tørn, når hvor parer det er. Så. Kan han til og med sjekke en firer på tørn? Absolutt, hvis han er vel kapabel til å finne noen firer som sjekkracer her for... Når han viser opp den hånden her, så skal vi tippe at Tobias går for et lite bud der på 400-500.000 eller sånn. Trenger ikke å by mye for å sette press på Bjørløv her, heller. Nei. Forventer han at S-dame er sknekt? Altså setter han Bjørløv all in her. Og det er for turneringslivet i main event. Og så Jesper Bjørløv. En død nærere aksjon der. Det ser ut som en mann som har veldig lyst til å kåle, som er lei av å bli ærlig med. Ja, men det er så mye motgang han har hatt. Altså, hvis du klarer å trylle fram det synet her, så blir jeg ekstremt imponert. Altså, du har allerede imponert meg, Helge Torshaugen Bjørløv. Men i denne situasjonen, med to bord igjen, vi er fire spillere unna finalebord i main event. Det er et premiesprang som kommer, som er på 1400 euro mer enn det han vil få hvis han ryker ut nå. Jeg ser at det er betydelig for Tobias også. Pulsen går litt på nakken der. Jeg lurer på om Bjørløv greier å få med seg det, for der han sitter. Det er lett for oss når det zoomer inn. Ja, det bordet her er stort, så det er ikke så lett å se faktisk sånn over. I hvert fall ikke for meg som... Du ser... Oi, oi, oi. Det er jo... Altså, det å syne seg ut av en turnering, det er jo noe av det
den verste følelsen som finnes, og det å syne seg ut av en turnering på TV-bordet i main event med 12 spillere igjen, det jo en ikke ønskelig situasjon, for vi vet jo at syner han, så vinner han, men Bjørlø, altså jeg kan ikke fatte og forstå, men han så god at han, det et eller annet han, altså han har ikke kastet ennå, jeg ikke like god som Bjørløv, og jeg hadde ikke klart å finne dette synet. Nei, altså Tobias har jo noen naturlige value-kombo, så 5-4, 4-10, sikkert noen 4 en check-racer, og jeg tror 5s, 4s og 10s vil vi sette noe mer av tidligere. 6-8 kan han ha nå. Så han har jo, story checks out, er det ikke han sier, at han troverdig, ville han budde en hånd som S10, konge 10, for value på den måten jeg prøver. Ja, det gikk, hadde ikke hatt om han hadde gjort det. Så når Bjørlov sjekker tilbake turner, ville han, hvis han hadde hatt Jack Queens ST, ville han bytte når Tobias sjekker turn. Og så er det jo lett å tenke at sjueren, det mange av de naturlige bløffene til Tobias, får et par der. Og så legger kortene tilbake. Skur du bort på Leknes. Og så syner han, finner synet med Essøy med 12 spillere igjen i main event. Oi, og han vinner oppe på 6,1 millioner for et syn av Helge Thorshaugen Bjørløv. Ja, det imponerende å finne det synet her med 12 igjen i main event, altså. Det et av de sykeste synene jeg har sett. Så dypt i main event. Det en lettet mann nå. Oi! Og se, ja, Holmgren borte og ser, og så lente seg fram, og da, det mulig.